Lackhuden, bukser i Bangkok. En plasse galleri i skovert. Hun heter Meiling fra Bangkok. Jeg endte opp intoksinert. Høgt hylte neonreklamen. Mannfolk, kom inn, kom inn. Og se om dere står til eksamen. I manndom for kropp, sjel og sinn. Lakk uten bukser i Bangkok. Jeg trege, jeg vet andre lo. Meiling så danste i Bangkok. På bordet i høghelte sko. En avkledde åpenbaring. Guds under, engel, ei fe. Så jeg skulle få ta i forvaring. Først kjøpe for så å ta med. Lakk uten bukser i Bangkok. Tannverk i armer og bein. Flyet har letta fra Bangkok. Alle var med, unntatt en. Jeg skulle være trofast mot Ingrid. En gullring som bar henne navn. Jeg stjal den vekk ifra fingen. Igjen er et søkk og et savn. Lakk uten bukser i Bangkok. En drink med Meiling så to. Og så bråsnurra Meiling om Bangkok. Jeg våkna i snott og i blod. I smaue blant rotter og sudrer. Jeg ensa en sur, søte eim. Aldri mer Bangkok og ludrer. Konsulat, kan dere hjelpe meg heim? Da-da-da-da.